Hvordan ble du snowboardproff? Vi bodde jo rett ved en bakke som heter Vardåsen I Asker. Det ble mitt andre hjem, den bakken der. Så det var jo på skolen og så rett I bakken fra de åpna til de stengte hver eneste dag. Så jobbet jeg og sparte penger og dro med tre kamerater til USA, til Mammoth Lakes I California. Så klarte jeg å hoppe for mye til høyre på et ganske stort hopp og landet på en fotograf, en filmer. Oi. Som da tilfeldigvis filmet for verdens største snowboardfilm. Oi. Og da kom på en måte I kontakt med han på den måten. Og holdt på å brekke beina hans. Ja. Men da, et par dager senere, fikk jeg muligheten til å filme med han og ble med I den største snowboardfilmen I verden. Åh, så kult! Og da begynte liksom telefonen å komme fra de største sponsorene. Og da skjedde det bare... Du kjørte, du landet på med vilje, du. Et lykketreff. Du visste jeg gjorde det litt med vilje. Litt med vilje. Ja. Litt sånn at jeg landet bare på leggen hans, sånn at ja. Ikke han ikke skulle... Ikke tok nakken hans. Brakken ikke. Ja. Oh, sorry breaking your leg, bro. It's cool, man. Hey, you wanna ride? Yeah! Da stod jeg med blødde neseblod og bare helt kjøttkake I trynet og skulle forklare at... sorry, bro. Bare... Og vet du hva? Han tullingen der som hoppet helt feil, han tar vi med I filmen. Ja, det naturlig. Ja. Ja. Og det... han skal vi fikse proffkontrakter på. Ja. Så det...